Det var store forandringer her fra vi vokste opp. Jeg bodde jo i det hvite huset der, og du bodde på bensinstasjonen. Du vet, når vi vokste opp, det var ikke bro her, det var ikke ferja. Det var ingenting. Det var, og før 37, da måtte folk ro over å komme seg over. Og til og med dyr som skulle fraktes over, måtte brukes med store båter. Bestefaren min fortalte en gang at en okse hoppet på fjorden. Og det var et voldsomt brak for å få han opp etter. Men slik var det. Dette her var vel før 1937, da? Da kom jo ferja. Og det var vel sånn at hun var en stålkabel, slik at hun ikke skulle drive av gårde med den sterke strømmen. Og jeg husker når jeg var guttunge, vet du, og bodde på autoen her borte, så fikk jeg jo være med og så selge billetter, jeg, på ferja. Jeg husker enda at det kostet 10 øre per person. Det her husker jeg også. Jeg husker når jeg skulle over, så måtte jeg spørre far min om å få 10 øre, slik at jeg kom meg bort på og få leke med deg på andre siden. Jeg tror faktisk at jeg greide å smugle deg gratis ombord en og annen gang, men jeg tror han, Christian, ikke var så nøyen på slikt, altså. Og du vet at jeg var jo bare 7 år gammel, og sånn at jeg var jo litt truskyldig og slik at jeg fikk jo massevis av ekstra penger, driks på en måte. Men så begynte jo konstruksjonen på den nye broen å komme på plass. Og jeg husker faktisk siste biten ble lagt på plass. Da var det en dansk arbeider som var første mann som gikk over. Og vi var altså redde for at han skulle dette ned. Det var jo faktisk noen av ungene som prøvde å kopiere det. Dette var jo til å gå over broen vi var ferdige. Jeg husker en kamerat av meg, han Gunstein. Han datt jo på fjorden, vet du. Men når broen var ferdig i 58, det husker jeg godt, da gikk ferja over for siste gang. Og da spilte musikklaget en trist melodi. Og så gikk de i full fart bort, og så marsjerte de over den nye broen med full musikk. Bam, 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 bam. Og det var stor stemning, husker du da? Ja, det var moro, ja. Jeg var forresten andre mann som gikk over. Jeg brøyta meg vekk fram, slik at han fylkesmann Skeiva først, og så er nummer to. En av de som var voldsomt heldige, det var en Erling. For da han fikk mye lettere å komme seg bort til kjæresten som bodde i huset her. Og senere så gifte de seg også, og det ble jo en lukkelig utgang på historien. Ja, nå er det 60 år siden den gamle broen ble bygd, og nå har vi fått en kjempeflott bro. Når alle denne kranen kom og alle ungene kom inn, det var flott å se. Minnen gikk tilbake. Da tenkte jeg litt tilbake på det når vi så den andre broen ble laget i. Det er historie, Kjell. Du vet, på samme måte som den gamle broen knyttet sammen folk, så har den nye broen på en måte samme funksjon for nye generasjoner. Du vet, på den gamle broen så var jeg nummer to når vi krysset. Men denne gangen så blir vi to de første.